Da starter vi neste time, og vi skal se på andregradsligninga. Men før det så skal jeg sette det her i perspektiv. Det vi skal gjøre da, det er å ta romskipet til verdensrommet igjen og se på jorda fra månen for å få det totale verdensbildet. Og da skal jeg nå reprodusere ved hjelp av dere, så vi får det riktig rekkefølge. De funksjonene som vi, de sju viktigste funksjonene som vi skal se på i dette kurset. Og da skriver vi opp her, og det er for å se hvor andregradsligningene kommer inn i bildet her. Slik at ikke vi ser på bare mange detaljer, og så får vi ikke se det store verdensbildet, så starter vi nå med verdensbildet, og etter verdensbildet så tar vi et dypdykk i andregradsligningene etterpå. Funksjoner i matt 100. Det er hovedkurset da, som vi kommer bort i. Det var 1. Hva var det første? Var det andregradsligninga? Ok. Jeg tror du kalte det en f, gjorde ikke det? F av x, og så skriver det ax i andre pluss bx pluss c. Var det ikke sånn? Men jeg hadde et konkret eksempel på a, b og c da. Hadde ikke det? Skrev noen tall der nå. Men det første jeg skrev, det var andregradsligninga, stemmer det? Så var det 2, f, jeg tror det var g av x. Det var lineære, eller? Og en, hvordan var det enda? Ja, hold ned igjen. Ja, det var bare et spesialtilfelle når vi hadde A i andre minus B i andre. Ja, vi hadde faktisk sånn X i andre. Dette her er begge to andregradsligninger, bare at her er liksom det lineære ledet borte. Så det er for så vidt, det her er helt generelle, og dette er bare et spesialtilfelle. Men det er greit nok. 3. H, F, G, H av X. Det er lik E i AX pluss B. Nå skriver jeg litt mer generelt, i stedet for å ha tall her, altså A, B og C er tall. A, B og C er lik tall. Eller satt mer presis, koeffisienter. Dette her, X-ene, det er variablene. For vi ser at det her er en funksjon av x, så det er x som er variabel, mens a og b er bare konstante tall, altså koeffisienter. 4. Hva er et polynom i av x? Er lik a gange x i nt pluss b gange x i n minus 1 pluss c gange x i n minus 2, og så videre. Og m her er da bare eksponenten. Så nå bare skriver vi opp det vi har gjort før, bare for å få en oversikt. Så er det 5 j av x. Det er 3 delt på x, for eksempel. Eller, ja, nå tok jeg et konkret eksempel. 6. Det var k av x er lik 9 a gange ln bx. Logaritmiske funksjoner. 7. L av x er lik ax pluss b. Det var de 7 vi så på. Takk skal du ha. Men det vi kan si da, det er da at det her er bare samme tingen. For da hvis vi satt a-en her lik 1, ikke sant? Og så satt vi b-en lik 0, for denne her, ligningen her, den har ikke noe lineært ledd. Men det har bare konstant ledd. Slik at disse her to er på en måte ganske lik, altså den her litt mer generell enn den. Ja? Hva som står på 4-en, ja. Der skrev jeg det bare i av x, er lik a gange x i Nils, pluss
Bjørnar gange x I Nils minus 1 pluss c gange x I Nils minus 2. Sånn, og så videre. Og så skal jeg prikk, prikk, prikk her, og så nedover, og så nedover, og så mindre. Men så husk at hva det kalles? Polynomial. Hvis Nils lik 2, hva slags gradsligning har vi da? Hvis Nils lik 2, hva slags ligning har vi da? Da har vi andre gradsligning. Så hvis vi setter Nils lik 2 her, hva får vi da? Da får vi den andre gradsligninga. La oss prøve det. Nils lik 2, da får vi AX I andre, som blir den ledde. Pluss Bjørnar gange X I Nils minus 1, som blir X opphøyd I når Nils lik 2. Når Nils lik 2, N lik 2, så blir B opphøyd I X I N minus 1, som blir 1. Altså X I første, og da skriver vi bare X. Kunne satt en ener sånn der, men det gidder vi ikke. C gange X I Nils minus 2, når Nils lik 2. Det blir C gange X opphøyd I nullte, og hva X opphøyd I nullte? Det ene, ja. Men da blir det da, ja. Bare C-en som overlever, C gange 1. Og da reproduserer vi den. Enig? Dette her da. Hvordan type ligninger ta? Linje. Linjær, eller også kalt førstegradsligning. Fordi at den største eksponenten en ener. Dette her en logaritmisk funksjon. Dette en eksponensialfunksjon. Og dette her en brøkk. Og dette her ikke alle funksjonene vi skal se på I Math 100, men de fleste. Det vi ofte ønsker å finne nullpunkter til en funksjon. Det skriver vi opp her, og det kan dere skrive på side 47. Kan dere skrive det øverst her, når vi har definert en annen gradsligning her nå. Det vi ofte ønsker, vi ønsker ofte, og finne nullpunktene. Ja, det ikke bindestrek på norsk. Nullpunktene til en funksjon. Det vil si vi ønsker å finne når f av x lik 0. Det noen som kan gi meg et eksempel, enten fra den økonomiske verden eller fra logistikkverden, der det kan være interessant å finne nullpunkter til en funksjon? Noen som har et eksempel på en faktisk økonomisk situasjon eller logistisk situasjon, der vi ønsker å finne nullpunktene til en funksjon? Ja? Det vi snakket om I går, når ting skal gå I balanse. Ting, hva du tenker på da? Profitt, ja. Riktig. Også resultat. Også hvis vi ønsker, hvis for eksempel Glamox har en profitt, og tjener F antall 1000 kroner I uka, tjener de for eksempel, hvis de produserer X antall spesiallamper til offshore. Og da, la oss si at den var gitt vi en funksjon f av x som vi kjenner, og da ønsker vi å spørre spørsmålet hvor mange lamper må Glamox produsere for å akkurat gå I null. For å akkurat gå I balanse. Slik at når vi har produsert det antallet og så begynner å produsere mer, da begynner vi å tjene penger. Men balansepunktet, da vi break even går I null, det ofte interessant. Derfor det sånn at når vi har noen funksjoner, det en ting, så kan vi plotte funksjoner, så får vi mye grafer, men nullpunktene til dem ofte interessant.
La oss ta et eksempel. Og dem av dere som har datamaskinen for dere kan gjøre det nå, eller dere kan gjøre det bare senere. Det å gå inn på den Wolframen her nå, og så tar vi for eksempel da. Ja, skal vi ta et eksempel her. 2 minus 3 og 7. Kan det være greit? Skal vi prøve på det? F av x lik, bare som et eksempel, 2 ganger x i andre minus 3 ganger x pluss 7. Nei, jeg har lyst til å ta et litt annet eksempel. Jeg vil ta minus 7 i, tror jeg, i stedet for. Ja, det var jeg mer fornøyd med. Minus 7. Det et eksempel på en funksjon. Ja. En app på telefonen, ja, det er jo kjempebra. Så den her saken her, som heter Wolfram, det kan vi snakke litt mer om i øvingstimen, og i hvert fall når det kommer til hovedkurset, det helt supert. Det en app på telefonen, Wolfram, har du den? Funker den bra? Nei. Men da kan vi kanskje laste ned etter hvert, og så kan vi bruke den litt raden utover høsten, selv om det er bare kalkus vi får med på eksamen, så er det veldig sunt å visualisere grafene. Supert. Funker ikke på iPhone, appen til Wolfram. Ok, noen får den til å funke, andre ikke, men det kan vi se på senere. Det kan vi se på i øvingstimene, da kan vi ta opp sånne ting. Supert at dere fant det på nettet. Ok, og da ser vi at da kan vi bruke en datamaskin, Wolfram, til å plotte dette her nå. Og det som er da interessant, det er det at, selv om dette her var bare tilfeldige tall nå, hvis x er antall enheter som vi produserer, 1 enhet, 2 enheter, 3 enheter, eller det blir jo heltall da, men det kunne vært noe annet, så er det interessant for oss å finne nullpunkter. Og nullpunktene, det er de punktene her som akkurat skjærer x-aksen. Det vil si det er akkurat funksjonen y-verdien til funksjonen er ikke null. Nullpunktene, og med nullpunktene så mener de x-ene, x-ene, det er viktig. Altså med nullpunkter mener jeg at det er x-verdien som skal finnes. For y-funksjonen, eller y-verdien, er jo null. For det har vi jo sagt at vi skal finne for hvilken x er det som tilsvarer y lik null. Og de x-ene som tilsvarer y lik null her, det er i hvert fall grovt sett da, det er litt mindre enn 3 ser vi her nå, kanskje 2,7. Og så er det minus 1,2 eller hva sånn. Litt mer enn minus 1. Litt mindre enn minus 1, altså her cirka. Slik at det er x-ene vi skal finne, da, og x-ene det er, som tilsvarer funksjonen lik null, det er på en måte break-even x-ene. Det er de x-ene vi må ha for at funksjonen skal gå i null, og analogien til økonomiverden kan være, blant mange ting, balansepunktet. Altså hvor mange enheter for eksempel vi må produsere for å gå i null. Nå skal jeg skrive opp hvordan vi løser en førstegradsligning, andregradsligning, tredjegradsligning og fjerdegradsligning. Bare i prinsipp. Og det står ikke eksplisitt i kompendiet. Derfor kan dere skrive det ned. Jeg tror det er plass nederst på side 47 eller øverst på side 47, for dere kan skrive det opp her et sted. Eller dere kan skrive det på side 46 også, for på side 46, da ser vi nederst her på side 46, har vi god plass. Da kan vi skrive følgende som ikke står i kompendiet. Slik løses nullpunktene. 1.
Første gradsligning. Vi skal forklare hva det betyr etterpå. Vanlig algebra. 2. Andre gradsligning. A, B, C-formelen. Tredje gradsligning. Komplisert formel. Ikke pensum i matte 100. Fire. Fjerde gradsligning. Formel, altså generell formel, da mener jeg, eksisterer ikke. Parentes, må løses numerisk. Må generelt. Løses numerisk. Punkt 1. Første gradsligning, vanlig algebra. Skal forklare straks hva jeg mener med det. Punkt 2. Andre gradsligning. ABC-formelen. Punkt 3. Tredje gradsligning. Komplisert formel. Den formelen den har jeg ikke i hodet engang, og den er ikke i pensum i vårt fag. Fjerde gradsligning eksisterer ikke, og må generelt løses numerisk, det vil si få en datamaskin til å løse det tallmessig. For eksempel, vi kan bruke Wolfram. Eller Kalkis. Så det det her dreier seg om, det er å finne de x-ene som tilsvarer at du går i balanse, eller sagt matematisk, finne de x-ene som tilsvarer nullpunktet til den aktuelle funksjonen. Nullpunkt. La meg vise ved et eksempel hva jeg mener med det her vanlig algebra. Og da jeg tror vi tar ut det her, og så gjør vi sånn. Eksempel. La oss ha funksjonen f av x er lik 2x minus 8. Finn nullpunktene. Null pkt. Det er oppgaven. Løsning. Hvordan finner vi nullpunkter til henne der? Hvordan starter vi? Ja, precis rett. Vi sier at f av x lik 0, der starter vi alltid. Uansett hva det dreier seg om, uansett hvordan funksjonen det er, der starter vi. Altså, f av x er lik 0. Ja, men da satt vi inn for f av x, og så satt vi da 2x minus 8 er lik 0. Hva gjør vi nå? Flytter tallet på andre siden, og da blir minus 8 blir pluss 8, så da får vi 2x lik 8. Hva gjør vi da? Deler på 2. Så hvis vi deler på 2 på ene siden, hva må vi da gjøre på andre? Deler på 2, og grunnen til at deler på 2, da stryker den og får x alene, og da får jeg x lik 8 halve, og det er samme som 4. Dette betyr slutt. Slutt. Vanlig
algebra. Vanlig algebra. Dette kunne vi fra før, ikke sant? Men dette viktig at selv om vi tror at de fleste kunne dette her, så det viktig å se verdensbildet. For det som problemet jeg opplever i en del sammenhenger at folk vet når, ja, når vi gjør akkurat det konkrete her, så skjønner vi hva vi skal gjøre. Men likevel så har ikke folk verdensbildet. Og det her jeg prøver å gi dere verdensbildet, ved å gi blant annet den oversikten der, som i hvert fall et litt større verdensbilde enn alle detaljer. Så den ikke noe problem. Den vanskelig enkel å få til. Det får vi til. Så går vi et tak vanskeligere og går på, da vi ferdig med denne. Så den å finne nullpunktet at den linjær graf er fryktelig enkelt. Det gjør vi på vanlig algebra, sånn. Neste. Da går vi fra første gradsligning til andre gradsligning, som generelt som ser sånn ut, for eksempel. Hvor mange av dere har hørt om ABC-formelen opp med hånd? Det de fleste. Det en formel som sier det at dersom vi har en ligning som generelt, det behøver ikke være en toer her generelt, derfor så kaller vi ikke en toer, vi kaller det bare en A. Det behøver ikke være en minus 3 der. Generelt så kan det være en B. Og det behøver ikke være en 7 eller minus 7, det kan være en C. Og gitt koeffisientene A, B og C, så kan vi finne nullpunktene til den der. Altså nullpunktene til den her. Ved hjelp av denne formelen. Og da bare setter vi inn. Så tre forskjellige tilfeller. En andregradsligning, det går enten som en, hvis vi prøver her nå, den går enten som en sånn smiley face, bruker vi å kalle den der, og det fordi at koeffisienten for den her 2. Hvis vi setter minus foran den der, og tegner akkurat samme grafen en gang til, men med minus foran, altså minus 2x i andre, i stedet for pluss 2x i andre. Hvordan tror dere den grafen der blir da? Da blir det sad face, ja. Det tror jeg. Ja, det ble det. Men hvor mange nullpunkt har den der da? Ingen, nei. To. Ja, hvor nullpunktet den da? Der og der. Nei, det er jo bare negativt der. For der er jo null. Der er jo null. Han når aldri opp. Så denne grafen der har ikke noe nullpunkt. Den vil jo aldri nå x-kurva. Så det ingen nullpunkt her. Ok. Men hvis de går tilbake igjen og satt pluss på en her, og så plotter en. Oi, ja, da ble det en sånn. Da har jeg satt pluss 2x i stedet for minus 2x. Hvor mange nullpunkter er det da? Da er det 2. Da er det 2, ja. Men som sagt, da, hvis vi går tilbake igjen til gamle, ta minus 2 der nå, altså vi satt minus 2 her, ja, og så husker jeg ikke helt tallet her da, hva det var, minus 7, og så var det 3, var det sånn? Minus 6, ja. Ja, minus 3 var det. Da ser vi da at det blir sånn som dette. Og her er jo nullpunktene. Altså der er jo x-aksen,
men den når aldri opp. Så det er ingen nullpunkt her. Ser dere for dere et tilfelle der en andre grads ligning bare har ett og bare ett nullpunkt? Hvordan vil det se ut i prinsipp? Touche akkurat, ja. Så det betyr at hvis vi gjør sånn, har en x her, og så en f av x her. Skal vi se. Skal vi tegne tre forskjellige situasjoner. Først så har du en graf som går sånn som dette. Hvor mange nullpunkter har den? Ingen. Så tar vi neste. Så tar vi en som går kanskje for eksempel akkurat sånn. Hvor mange nullpunkter har den oransje? Ett, ja. Det er akkurat touchet der nå, dere. En. Null. PKT. Og så har vi den tredje og siste muligheten, det er hvis det går sånn, og her har vi to nullpunkt. For da har vi ett her og ett her. Skal vi se om vi finner et system på dette her? Men før det, la oss gjøre en annen ting. La oss tegne denne grafen og sammenligne med hvordan den ser ut. La oss se og gjøre det. Da gjør vi det. F av x, og så bare visker jeg ut det her. 2 ganger x minus 8. Den ser sånn ut. Ja, her ser vi nullpunktet. Det er jo der. Og det stemmer jo med vår regning 4. Ser du det? Det stemmer. Så hvor mange nullpunkt har en førstegradsligning? 1, ja. Kan en førstegradsligning ha to nullpunkt? Hvorfor ikke? Hvorfor kan ikke en førstegradsligning i rett linje ha to nullpunkt? Fordi de går i rett linje. Og en rett laser vil alltid krysse rett linje bare en gang. Man kan ha null nullpunkt. Ingen? Jaha. Hvordan kan det foregå da? Kanskje det, ja, hvis den går beint. Hvis de, for eksempel, kaller den her for 0x ganger minus 8. Eller kaller den bare minus 8, da, for det er jo bare minus 8. Han vil ikke tegne den her. Han vil ikke tegne den, da får jeg tegne den selv. Det skal jeg faktisk greie. Hvor greier vi kan huske å ta den her. Så, hvis vi nå tegner her, x og f av x. Og hvis det går en linje sånn, som er parallell der nå, så vil de aldri krysse. Da må vi bare gå sånn som det her. Ok, så den her, her nå, den kan ha en førstegradsligning, kan ha null eller en nullpunkt. En andregradsligning kan ha null, en eller to nullpunkt. Enig? Altså avhengig av om den situasjonen er en av disse tre der. Om den akkurat toucher, eller aldri når ned i bakken, eller om du har ett der og ett der. Og da ser vi her nå at ABC-formen, den gir akkurat det. Fordi hvis A-en og B-en akkurat sånn at den der inne i kvadratrotet her er positiv, da får vi et nullpunkt der og et nullpunkt der, da får vi to nullpunkt. Men hvis A-en og B-koeffisienten, ABC-koeffisienten, den og den og den, er sånn at det som står inne i kvadratrotformelen her på ABC-formelen er negativ, hva er kvadratrotet av et negativt tall? Det finnes ikke. Det går ikke noe kvadratrotet av et negativt tall.
Så det betyr at da det ikke noen løsning, og det tilsvarer grafisk den situasjonen at vi her. For her det ikke noen nullpunkt, den der gule her nå, og den når aldri ned i bakken. Så det vi kan si at den gule der nå, den vil ha koeffisienter A, B og C, slik at inni kvadratrotet her så får vi negativt. Og det betyr at det eksisterer ikke noen nullpunkt for en andregradsligning når vi bruker ABC-formelen. Den eksisterer ikke. Men hvis A og B er sånn at den her akkurat blir lik null, hvis den akkurat blir lik null, da blir nullpunktet bare minus B delt på 2A. Så ABC-formelen tar for seg alle de tre tilfellene. Neste. Ok. Første gradsligning, 0 eller 1. Andre gradsligning, 0, 1 eller 2. Hvor mange mulige nullpunkt tror dere det på en tredje gradsligning? Maksimalt. Det tror jeg også. Jeg tror det 3. På en tredje gradsligning, som det helt riktig som dere sier, kan det være maksimalt 3 nullpunkt. Kan det være 2? Ja, det kan det. Det kan være 2. Kan det være 1 nullpunkt? Ja. Kan det være 0 nullpunkter? Faktisk ikke. Men hvis vi tegner opp businessen her nå, skal vi se her. Første gradsligning er 0 eller 1. Den her er 0, 1 eller 2. Og den her er 1, 2 eller 3. Skal vi forklare hvorfor? Skal vi prøve oss fram? Der. Skal vi se om vi finner en tredje gradsligning da. Minus x i tredje pluss 2 x i andre. 2 ganger x i andre minus 17. Skal prøve, nå må vi prøve med litt fremme altså. Nei, den var ikke bra nok. Da må jeg ta 15 på den. Der ja. Og så, den var litt hard, så jeg tar den 7, 6 kanskje. Der. Dette er en tredjegradsligning. Hvor mange nullpunkt har denne tredjegradsligningen? Den er 3, ja. For det som skjer med denne er at denne går opp til uendelig, og så går den ned til uendelig. Så har du ett der og ett der. Men hvis vi nå tar og gjør sånn, som det her, og endrer litt på koeffisientene, så ser den sånn ut. Altså han går så vidt opp her nå, for altså en tredjegradsligning vil alltid gå sånn som det her. Sånn som dette, og så opp i verdensrommet. La meg heller tegne det her, for jeg blir så rotete. En tredjegradsligning, den vil gå sånn som det her. Og her har du bare ett. Og så kanskje den kan gå akkurat sånn. Kanskje den kan gå sånn som det her. Og her har du 2, ikke sant? På den der. Og så kan du ha en tredje mulighet. Hvis du går sånn. Så her har du 1, 2 og 3. Men en tredjegradsligning kan aldri være null. For det at enten så vil han vil alltid gå til minus uendelig før eller senere, eller til pluss uendelig. Så
som vil gå opp ene plassen og ned andre plassen. Jeg tror, hvis jeg ikke ser feil nå, jeg tror det sånn. Ja, det ville være sånn. Det ville være sånn. Men han kan i hvert fall maks ha tre. Ok. Så går vi til fjerdegradsligning. Hvor mange nullpunkt maksimalt, men det kan ha mindre. Hvor mange nullpunkt tror dere maksimalt en fjerdegradsligning kan ha? Fire. Ok. Hvor mange nullpunkt tror dere maksimalt en 17-gradsligning kan ha? 17. Dette er businessen. Det betyr at ABC-formelen, som vi fleste har hørt om, det er bare det tilfellet her. Bare det tilfellet her nå. Så vi har hørt fryktelig mye med, om ABC-formelen, men det vi har gjort nå, det er å ta et romskipet ut i verdensrommet og sett at det er flere funksjoner i verden enn bare andregradsligninger. Det er første, andre, tredje, fjerde, femte, sjette, whatever, polynom. Det er brøkk. Det er logaritmiske funksjoner. Det er eksponensialfunksjoner. Og en hel haug med andre funksjoner i tillegg. Så ABC-formelen, den gjelder egentlig bare to forutsetninger. Punkt 1. Det gjelder bare for andregradsligninger. ABC er for andregrad, ingenting annet. Punkt 2. ABC dreier seg om å finne nullpunkt til en andregradsligning. Det dreier seg kun om nullpunktene. Det å, nå har jeg dessverre visket ut det da, men det å finne nullpunktene, f av x er lik null, det er det som har med ABC å gjøre. Så hvis du ikke skal finne nullpunktene til en funksjon, glem ABC. ABC gjelder kun når vi har en andregradsligning, altså kun når vi er her, og det gjelder kun når vi skal finne nullpunktene. Det er bare da vi bruker den. Det kan være mange grunner til at vi ønsker å finne nullpunktene, det er greit, men det er bare i forbindelse med nullpunkt, ABC gjelder. Her, forget ABC. Ja, hvordan løser vi nullpunktene til en sånn en da? Ja, det er en egen business, og det skal vi ikke touche innom i forkurset, men vi skal kose oss fryktelig mye med det utover høsten i mattekurset, hovedkurset. Da skjønner dere at dere gleder dere, altså. Og hvordan løser vi den her da, logaritmiske funksjonen? Og det kan være pluss C her i tillegg, pluss er konstant. Ja, det er i hvert fall ikke noe med ABC å gjøre. Det skal jeg love dere at det ikke har noe med ABC å gjøre. Og det er en helt annen business, og det skal vi også kose oss med i høst. Grunnen til at den timen her ble som den ble, er det at nå tror jeg at dere har et mye større verdensbilde enn det dere hadde før timen. Det er viktig å se nå hvor den ABC-formelen som de fleste av dere nå har hørt om, både i dag, da, men også før dere kom hit, hvor den er han i det store verdensbildet. Jo, den har sin rolle, den har sin funksjon, men den er veldig begrenset gyldighet. Igjen, kun for ABC, nei, kun for andregradsligninger, og kun i forbindelse med når du skal finne nullpunktene, altså når bedriften går i balanse, om du vil. Da gjelder ABC, hvis ikke, forget it. Så systemet her er vanlige førstegradsligninger, veldig enkel algebra, sånn som vi har lært om. For eksempel her. Punkt 2, andregradsligninger, som vi toucher bort igjen en del ganger, da er ABC interessant. Tredjegradsligninger, det er komplisert generelt. Vi skal kanskje greie å løse noe og prøve å feile metoden, men det er komplisert generelt. Og her, kjempekomplisert, det er ingen eksplisitt formel for det engang. Forget it. Kanskje en datamaskin kan løse det numerisk, det er greit. Men vi har ikke noe ABC-DEFG-formel for det, skal jeg ha det. Det eksisterer ikke.
Da tar vi oss en pause.